Takk for det, president. Og la meg aller først få lov til å begynne å gratulere finansministeren med dagen. Hvis det stemmer Stortingets hjemmesider og Wikipedia, så har du bursdag i dag. Så gratulerer med dagen. President, tilbake til politikken. Norge, Europa og verden står overfor store utfordringer. Akkurat da vi kom ut av pandemien og vi så fram til en mer normal hverdag, begynte Putin sin blodige krig i Ukraina. Den sikkerhetspolitiske situasjonen er på kort tid snudd på hodet. Kombinert med etterdønninger av korona bidrar det til at vi opplever økende priser på varer, på mat, på strøm. Samtidig øker renten. Og det er i denne virkeligheten vi skal lage et budsjett for neste år. Og det preger også de prioriteringene vi gjør i vårt budsjettalternativ for 2023. Vi prioriterer privatøkonomien til enkeltmennesker og familier. I krevende tider er det viktig at folk sitter igjen med mer av egen inntekt til å møte økte priser og rente. Vi prioriterer jobbene til folk. Det må lønnes å investere i norske bedrifter og kompetanse, og vi må få flere inkludert i arbeidslivet. Og vi prioriterer gode lokalsamfunn. En god kommune er en plass der det er godt å vokse opp, leve livet sitt og ha en god alderdom. En trygg og god barnehage, en skole der barna trives, lærer det de skal og møter faglig oppdaterte lærere. Og vi skal fortsette å kutte utslipp og samtidig skape nye og spennende arbeidsplasser. Det krever også økt forskningsinnsats for å skape de nye løsningene og framtidens næringer. Og vi prioriterer vår felles trygghet. Vi vil fortsette å styrke Forsvaret, øke aktiviteten og bidra til at vi har nok ammunisjon. Vi vil styrke vår felles sikkerhet og beredskap i en sikkerhetspolitisk krevende tid. Høyre foreslår å redusere utgiftene og øke inntektene med totalt i overkant av 28 milliarder. Av dette omprioriterer vi ca. 13. Vi foreslår å redusere skatter og avgifter med netto ca. 10 milliarder, og vi vil ta oljepengebruken ned med 5,5 milliard. Vi mener det er et gode i seg selv at folk får sitte igjen med mer av det de tjener, særlig i en tid hvor folk får det trangere. Derfor prioriterer Høyre en pakke for folks privatøkonomi, med lavere skatt for lave og middels inntekter og en økning i barnetrygden på 3 000 kroner per barn. Det kompenserer ikke for alle utgiftsøkninger folk opplever, men det er et bidrag som gjør det litt lettere for folk å betale regningene sine. Regjeringen innfører en midlertidig arbeidsgiveravgift for å finansiere økte utgifter. Vi mener dette er en dårlig løsning. Den treffer akkurat de bedriftene som driver innovasjon og utvikling. Disse arbeidsplassene trenger vi i det grønne skiftet, som skal være det vi skal leve av i framtida. Nå sier blant annet Abelia at økningen i arbeidsgiveravgiften øker sjansen for at arbeidsplasser flytter ut av landet. Økningen i arbeidsgiveravgiften har ingen faglig begrunnelse, men et betydelig merkostnad for bedrifter over hele landet. God offentlig velferd krever høy verdiskaping i privat sektor. Med stor uro internasjonalt må vi her hjemme bidra med forutsigbare rammevilkår. Regjeringen har i dette budsjettet foreslått store skatteendringer med virkning fra 1. januar, lenge før det er behandlet i Stortinget. Det er skapt en uforutsigbar situasjon for viktige næringer, som f.eks. havbruksnæringen og vindkraftbransjen, som gjør at investeringer er satt på vent eller stoppet. Vi har fått en politisk usikkerhet knyttet til skattesystemet som vi ikke har hatt tradisjon for i Norge. Det er skadelig for viljen til å investere i norske bedrifter og arbeidsplasser, og noe vi absolutt ikke har behov for i urolige tider med store krav til omstilling. Etter at vårt budsjett ble lagt fram, har regjeringspartiene og SV blitt enige om et budsjettforlik. I det budsjettforliket er det gjort noen nye anslag, bl.a. på utbytte fra Statkraft. Vi har tatt høyde for de nye anslagene og justert vårt budsjett tilsvarende. Vi prioriterer riktignok ikke å øke utgiften tilsvarende, slik regjeringen legger opp til, men reduserer oljepengebruken med 5,5 milliard. I en tid der både privatpersoner og bedrifter opplever økte kostnader og trangere tider, er det riktig å holde igjen på offentlig pengebruk. Samtidig vil redusert oljepengebruk fungere som en buffer dersom det blir nødvendig å videreføre f.eks. strømstøtte til bedriften i tilfelle fastpriskontraktene for strøm ikke blir gode nok. Vi prioriterer også å styrke rammen til helseforetakene med 1,5 milliard for å redusere helsekøene etter pandemien og øke rammen til FHI med 20 millioner. Og vi støtter forslaget fra budsjettforliket om en engangsutbetaling til uføre. Siden jeg har gjort noen endringer i vårt rammeforslag, kan vi se bort fra forslag nummer 1 i innstillingen, og jeg tar opp vårt løse forslag til ny ramme, i tillegg til det andre løse forslaget som Høyre er en del av. Forslagene er tatt opp.
Åpner opp for replikkordskifte. Første replikk stilles av representanten Frode Jacobsen. Jacobsen, vær så god. Det har vært interessant å følge partiet Høyres opptreden denne høsten knyttet til diskusjonen om tilstanden i norsk økonomi og de store ekstraregningene som vi må dekke inn nå, og hvordan dette skal finansieres. Regjeringen var ute i god tid allerede før budsjettet ble presentert med å forklare at Norge som følge av krigen i Ukraina, økte strømkostnader, flere flyktninger og demografisk utvikling hadde en regning på 100 milliarder som skulle dekkes inn i budsjettet. Høyre var skeptiske. Vi må se hva de bruker pengene på. Vi sluker ikke argumentet om at disse skatteøkningene er nødvendig for ikke å kutte i sykehusene eller velferden, sa Høyres nestledere Asheim og Bru til Aftenposten. Og uttalte videre at de ikke har tenkt til å støtte skatteskjerpelsene som skal betale for ting vi ikke vil ha. Så når vi forrige uke endelig kunne lese Høyres budsjett, kan vi konstatere at når Høyre har sett hva regjeringen bruker penger på, ja, så var nesten alle de foreslåtte skatteøkningene nødvendige for å dekke den store ekstraregningen på 100 milliarder som regjeringen har snakket om fra i høst. Hadde det ikke vært mer redelig om Høyre nå kan innrømme at de tok feil, og at det er på tide å ta et selvkritikk? Jeg kan vel love at i Høyre så støtter vi aldri skatteøkninger for å dekke utgifter vi ikke vil ha. Det er i hvert fall helt sikkert. Det som jeg tror er viktig å merke seg her, er at vi hele tiden har sagt at i en tid med ekstraordinært høye strømpriser, der kommunale og fylkeskommunale kraftverk har ekstraordinært høy fortjeneste, så er det også naturlig at en del av det går til å dekke økte utgifter til kompensasjonsordninger for både bedrifter og husholdninger. Og så er vi uenig i en del av de andre skattegrepene som regjeringen har foreslått. Arbeidsgiveravgiften reverserer vi, altså den økningen i arbeidsgiveravgiften reverserer vi fullt ut. Vi mener en veldig uheldig avgift, dårlig faglig begrunnet, eller mangel på faglig begrunnelse, og rammer hardt bedriften, uavhengig om det har overskudd eller ikke. Vi reduserer også formuesskatteøkninger som regjeringen har foreslått, og vi introduserer en privatøkonomipakke for de med lave og middelige inntekter, og i tillegg øker barnetrygden, som har stor betydning for familiene. Takk for svaret, men jeg registrerte at Høyre har vært mye rundt i de siste månedene. I gjennomgangsmålodien har vært kritikk mot regjeringen knyttet til 3 punkter. Som representanten var inne på, forslag om grunnrenteskatt på havbruk, forslag om økt skattlegging av kraftsektoren med høyprisbidrag og grunnrente, og manglende strømstøtte til næringslivet. Men det må være grunn til å forvente at det skal være samsvar mellom kritikken som fremmes og politikken som fremmes her i salen, mellom det som sies når politikere møter bakere og slaktere, og det som står svart på hvitt i budsjettene. Men sånn er det jo ikke. Høyre tar inn de samme sum som regjeringen i skatt fra laksenæringen og kraftselskapene. Og det er mange næringsdrivende i hele landet som føler seg lurt av Høyre. Det er knapt en baker eller andre som har fått beskjed fra Høyre om at de ikke skal få mer i strømstøtte. Vi har nå lest Høyres alternative budsjett i en uke, både forlengs og baklengs, og vi finner ikke en eneste krone til strømstøtte for bedrifter, bortsett fra noe enøktiltak gjennom Enova. Ord er en ting, men burde ikke mange ord følges opp med mange penger? Vi vil følge opp med strømstøtte til bedriftene hvis det blir nødvendig, og vi har satt av en buffer i vårt budsjett på 5,5 milliarder i mindre oljepengebruk, så vi har også til det formålet. Nå er jo regjeringen selv sagt at fastpriskontrakter skal være gjeldende fra 1. januar av, og at bedriftene skal kunne forholde seg til det. Det håper vi stemmer, men hvis det derimot skulle vise at det ikke stemmer, så er vi forberedt på også å gå videre med en strømstøtteordning. Når det gjelder havbruksskatt, så har vi sagt at vi støtter ikke det høringsforslaget som regjeringen har sendt ut når det gjelder havbruksbeskatning. Det er en ganske dårlig prosess som er lagt opp, all den tid du setter en hel næring i spill ved å innføre en skatt fra 1. januar som fremdeles er ute på høring, og som Stortinget ikke får ta stilling til. Det gjelder havbruksbeskatningen, og det gjelder beskatning av landbasert vindkraft, som enda ikke er sendt ut på høring. Dette skaper en politisk usikkerhet, så jeg tror det handler ikke om at Høyre eller andre mener at det er skattesjokk, men det er næringen selv som oppleves som et skattesjokk og en uforutsigbarhet. Neste replikk stilles av representanten Marit Arnstad. Arnstad, vær så god. Finansinnstillingen og finansdebatt er bestandig interessant, for det tydeliggjør jo de samlede økonomiske alternativene til partiene.
Representanten Orten var opptatt av levekostnader, og det er også Senterpartiet. Derfor har jo vi også sammen i regjering og med samarbeidspartiene foreslått lavere skatt for de med lavest inntekt, reduserte avgifter på strøm, på drivstoff, på mineralolje. Og det er jo viktig for mange, og også særlig for en anleggsbransje som sysselsetter 40 000 mennesker. Høyre på sin side foreslår da sammenlignet med regjeringen å øke avgiftene på matvaresektoren med 1 milliard kroner, og på drivstoff og mineralolje med 2 milliarder kroner. Det er jo forslag som kommer til å redusere matproduksjon og øke matvareprisene i en allerede vanskelig tid, og også øke kostnadene for en veldig presset anleggsbransje. Hvorfor velger Høyre å øke avgiftene på en måte som gjør det vanskelig for folk og næringsliv? Takk, president. Jeg synes for det første det er fascinerende å få kritikk fra regjeringspartiene på økte avgifter, all den tid det introduserer en helt ekstraordinært ny arbeidsgiveravgift som vil utgjøre 6,4 milliarder i 2023 for norsk næringsliv. Og så er det slik at vi ikke reverserer veibruksavgiften for eksempel, men derimot så reduserer vi trafikkforsikringsavgiften, som også kommer bilistene til gode. Vi introduserer en privatøkonomipakke som gjør at alle med lave eller midlere inntekter vil få sitte igjen med mer av sine inntekter til å nettopp dekke økte utgifter, i tillegg til at vi styrker barnetrygden vesentlig, som har stor betydning for barnefamiliene. Alt dette her betyr jo at hvis du ser vår politikk i en helhet, så kommer en helt vanlig familie bedre ut enn med regjeringens opplegg, selv med de avgiftsendringene som ligger inne. Men først og fremst så vil vi si at det er overraskende å bli kritisert for avgiftsøkninger all den tid regjeringspartiene selv er den fremste til å øke avgiften til næringslivet. Neste replikk stilles av representanten Roy Steffensen. Steffensen, vær så god. Jeg må si at jeg er overrasket over at representanten Orten, som i forrige periode var leder av transportkomiteen, nå fronter et budsjett som kutter i samferdsel og er dårlig for bilistene. Høyre foreslår rett nok oppstart på noen flere motorveiprosjekter, men salderer det med å kutte i blant annet nødvendig vedlikehold på både vei og jernbane, og totalt kutter altså 135 millioner kroner mer enn det Ap og Senterpartiet la opp til å kutte. De foreslo kutt på 2,9 milliarder, og Høyre foreslår mer. I tillegg foreslår Høyre å sende en milliardregning til anleggsbransjen i form av økte priser på diesel, og det de foreslår i skattelette for vanlige folk vil bli spist opp av dyrere ferger og økte bensin- og dieselpriser for helt vanlige bilister. Hva er det som har skjedd med Høyre? Orten? Takk, president. Det skjer mye bra i Høyre. Jeg var jo egentlig ganske spent på spørsmålet fra representanten Steffensen. I vårt opplegg så er det viktig også å se helheten. Vi reduserer avgiften for næringslivet. Vi tar bort arbeidsavgiften, reduserer formuesskatten. Vi har en privatøkonomipakke som gir folk mer igjen å rutte med. Vi øker barnetrygden med 3 000 kroner, som gjør at en familie vil sitte igjen med mer. Så mer eller mindre alle vil sitte igjen med mer og ha mer å rutte med, både fra næringslivets side og fra private familiers side, med vårt opplegg sammenlignet med regjeringens opplegg. Og så er det sånn at når du vurderer helheten, så vil du også se at det er en god innretning på det vi gjør. Vi skulle gjerne gjort mer på samferdsel, men med trange rammer og behov for stramme prioriteringer i offentlig budsjett, så prioriterer vi å planlegge ferdig en del prosjekt, slik at vi er klar den dagen vi har også et økonomisk handlingsrom for å løfte samferdselsbudsjettet igjen. Neste replikk stilles av representanten Kirsti Bergstø. Bergstø, vær så god. Gode president, det er en tøff tid for mange nå. Prisene øker på nesten alt, og de som har minst sliter mest. Da er det ekstra viktig å styrke tryggheten, velferden, omfordele mer. Derfor er jeg glad for at mange av Høyre-regjeringens usosiale kutt nå ikke lenger tynger folk. Men ser vi på Høyre sitt budsjettforslag, ja, så er det tydelig at Høyre vil fortsette i det samme usosiale sporet som før. Et eksempel på det
er å gjeninnføre karensåret i arbeidsavklaringspenger. Og det er noe Nav sier er helt umulig å si at fører til raskere avklaring, men det vi vet at det fører til, er jo fattigere folk. Og derfor lurer jeg på, hvorfor i all verden vil Høyre sette syke folk på bar bakke ved å ta vekk inntekten deres? Arbeidsavklaring er jo nettopp det det er. Du er i en situasjon der du skal avklare enten om vedkommende har arbeidsevne og mulighet til å komme ut i arbeid igjen, eller om den skal eventuelt over på uføretrygd eller andre ordninger. Arbeidsavklaringspenger er jo en midlertidig ordning. Det er jo ikke noe mål i seg selv at folk skal gå i lang tid på midlertidige ordninger. Målet må jo være å avklare hver enkelt situasjon så raskt som mulig, enten over i arbeid, eller om en har krav på uføretrygd eller andre ytelser. Den midlertidigheten er jo ikke et gode for noen. Derfor så mener vi at det er riktig å ha et karensår. Det er riktig å heller ha innsatsen inn mot å få en raskere avklaring, heller enn at folk skal gå lenge på midlertidige ordninger. Det er vårt utgangspunkt for dette, og jeg mener at det er en riktig prioritering, og det er en prioritering som også er bra for den enkelte, fordi det bidrar til en raskere avklaring. Neste replikk stilles av representanten Seher Aydar. Aydar, vær så god. Vi står i en priskrise som gjør økonomien trangere for flere. Da må regningsbunken kuttes så det monner. Det betyr at vi må utvide offentlig velferd, ikke innskrenke den. Samtidig som de rike på toppen har mer penger, er det mange som ikke har råd til tannlegen. Når folk må droppe tannlegebesøket, ta opp forbrukslån for å betale regninga, eller opprette spleis, viser det at vi har et stort hull i velferdsstaten. Folk som ikke har råd til tannlegen må leve med smerter. Det kan også skape hjerte- og karsykdommer og underernæring. Folkeflertallet vil behandle tennene som en del av kroppen, for det skal ikke være beløpet på kontoen som avgjør om du kan gå til tannlegen. Men Høyre kutter i tannhelse i budsjettforslaget sitt, og det er utrolig usosialt. Jeg lurer på, hva er det som gjør at det er så viktig for Høyre å hindre framgang for å sørge for at tennene kan behandles som en del av kroppen? Takk, president. Vi har ikke i vårt program lovd at alle skal få gratis tannlege, men de som virkelig har behov for tannlegehjelp, får det også med vårt budsjett. Det ligger der i dag, og det vil vi videreføre. Men i en tid der vi må prioritere stramt, så mener vi at det ikke er riktig nå å starte en innføring av en gratis tannhelsetjeneste. Derimot så er det bedre å fokusere innsatsen på de som virkelig trenger det, de som virkelig har behov for hjelp til tannhelse, og sørge for at de ordningene er så effektive og gode som mulig, og jobbe videre langs den linjen der. Så det er for så vidt en reell prioritering, men samtidig så styrker vi også folks privatøkonomi. Jeg har lyst til å nevne det i den sammenhengen. Bare det å øke barnetrygden for eksempel, er vesentlig for veldig mange barnefamilier, og så gir bedre råd og bedre mulighet også til å følge opp den type problematikk.